Åh, herregud, jeg har så gåsehud her nå. Bare vent et lite øyeblikk, jeg må bare spille ferdig The Sims Mobile. Hei sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg i dag. I dag så tenkte jeg at vi skulle prøve å få solgt litt sånn artefakter som vi har finnet i jungelen. Og kanskje vi også får solgt noen av de dyre, de der tingene som vi fant i tempelet, de der gulledekoren og sånn, for de kan vi tjene ganske mye penger på. Jeg har siden sist gang, så har jeg da fått fram alle de forskjellige artefaktene på det bordet her. Så de er nå finnet fram, sånn at vi da fikk luka ut det som er falskt og alt sånt. Men jeg synes egentlig at den her ene falske som vi fant der, den var egentlig utrolig kul. Så jeg har egentlig litt lyst til å beholde den. Den her var jo egentlig kul den også da. Kunne beholdt den. Vi må i hvert fall beholde en av dem, men den var egentlig litt sånn små creepy. Så jeg tror kanskje ikke at vi tar den allikevel, men det var den her jeg tenkte på. Jeg synes den faktisk var litt kul, selv om den er falsk. Så da kan vi da selge de andre tingene her, og så tjener vi da masse penger. Så da kan vi da dra opp i jungelen en gang til. Så da tar vi og legger den i utstyrslista vår, og så reiser vi ut etterpå. Klokka er nå 6:30 på kvelden. Da kan vi gå sånn cirka her, og så setter vi da opp det bordet vårt der. Og så håper jeg virkelig at det kommer noen her nå. Skal vi se, hvor er bordet vårt? Der er den. Setter vi da den der. Og så sjekk utstyrsliste. Jeg bare tar pause mens jeg gjør det her. Så det som er at folk er litt sånn skeptiske når du bare har sånn tullegreier. Så jeg tror kanskje at vi bare prøver å legge inn de her forskjellige artefaktene. Sånn, og så tar vi da fylle opp. Så tar vi da tjen etterpå. Og setter priser 300%, sånn at vi da tjener best mulig her. Og så start slag, eller salg. Kanskje en liten typo der. 2 hours later. Yay, her kommer alle folk her. Jeg begynte å lure bare sånn, hvor er seriøst alle folk her? Men så kom den plutselig, yes. Kjøp nå, kjøp nå, kjøp nå. 140, yes. Jeg vet ikke hva han har kjøpt det. Du, Mortimer. Buy something. Kan du ta fylle opp der? Victor, du har masse penger, vet du. Du har masse penger. Kom igjen da, Victor. Buy something. Seriøst. Altså, Victor og Mortimer er stinn av gryn. De burde kunne kjøpe noen ting her. Kom igjen. Karin, du vet du vil ha noe her. Det er bare å kjøpe det. Hun gikk all inn og kjøpte det dyreste jeg har. Åh, herregud, jeg har så gåsehud her nå. Wow. Åh, herregud. Det der skjedde, ikke sant? Det sto 35 000 der. Wow. Ja, kom igjen nå. You know you want some. Det er 36 000. Dette er så gøy. Dette er så utrolig gøy. Jeg har så gåsehud nå. Å, herregud. Å, den der dustrelikvillen. Jeg er ikke helt sikker på om vi burde selge den. Åh, det her er så utrolig gøy. Karin kommer for å kjøpe mer. Jeg tror ikke at jeg har noe flere store dyre ting her nå. 1700. Victor, han kommer og så bare, nope. Kommer Mortimer igjen? Han kommer bare til å se på deg, og så går han igjen etterpå. 848. Oi, Mortimer kjøpte noe faktisk. Det hadde jeg faktisk aldri sett på meg. Men vi kan starte et nytt salg. That ain't a problem for me. Kan du fylle opp her, så får vi en litt mer. Å nei, Mortimer kjøpte dødsrelikvia. Jeg vet faktisk ikke helt om det er helt bra å kjøpte den. Du, kanskje ikke selge de her.
ta fjern der, for jeg får ikke opp noen pris på det, men jeg har ikke lyst til at folk skal ha det gratis. Nå slutter jeg å snakke med Luna. 150 for den. Åh, herregud, det var bra jeg fjernet den før Mortimer kom nå for å kjøpe en til. Kan du slutte å snakke med han? 1200. We are rich! Klarer vi 8000 kanskje? Det hadde egentlig vært litt gøy hvis jeg hadde klart det. Hvor mye har vi igjen egentlig nå? Oi, ganske mye. Kom igjen! Just buy something! 3400! Vi kommer sånn seriøst å klare målet vårt om 8000. Skal vi kanskje prøve på 85000? Klarer vi det? Åh, det hadde vært så kult om jeg hadde klart det. Nei, nå snakker jeg alle sammen. Ok, første mål 8000, og andre mål da 85. Klokka jo nå 12 allerede, så det mulig at vi kanskje ikke klarer det. Yes, da klarte vi den! Da kan vi prøve oss da på 85000. Vi har igjen 40 minutter før tida går ut. Klokka nå 12:15, så det spørs om vi klarer 85000. Det er litt hårete, men... Vi har klart oss ganske bra i dag, altså 8000 på en kveld, altså det er rimelig bra. Vi gjør det nå, 3 minutter. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Buy something! Buy it, buy it, buy it! Just buy it already! Prøv en gang til, kan du ta fylle opp her? Kanskje det noe mer jeg kan få inn der? Nei, det fikk jeg ikke til. Det jo fortsatt folk her da. Kan dere ikke være så snill, bare komme og kjøpe meg? Vi mangler bare 4500 til, det burde vi klare. Bjørn kommer igjen. Clara kommer til å klikke helt når Bjørn har kommet tilbake med masse sånne artefakter. Og bare, hvor mye penger har du brukt på det her, Bjørn? Hvor mye penger har du brukt på det her, Bjørn? Åh, vi har en 400 simoleoner, så klarer vi det. På 19 minutter. Kom igjen! Du synes den var kul, kan du ikke bare kjøpe den? For da klarer vi målet vårt. Kom on, kom on, kom on, kom on, kom on. Just buy it. Kom igjen, bare kjøp noe, bare kjøp noe av meg. Jeg mangler 400. Ja! Oh yeah! Oh yeah! Vi klarte det akkurat. Kan vi rydde vekk det her? Å herregud, det her var sjukt moro. Og så kan du legge til den utstyrslista di, så kan vi dra hjem etterpå. Da det bare å gå rett i sengs for deg. Kunstgjenstandsforbundet har blitt oppmerksom på hvor dyktig arkeolog Indy er. Og sender over noen objekter du trenger hjelp til å finne ut hvor kommer du av. De lover et stort økonomisk bidrag som taktisk Indy kan hjelpe ham. Nice! Det må vi prøve oss på. Hvor gjør vi det? Må jeg liksom bare sjekke de her? For jeg har jo sjekket alt nå, så det burde egentlig ikke stå noen ting der. Så det spørs om det kanskje er to ting de har sendt meg, uten at jeg har fått det helt med meg. Etter en omfattende analyse har Indy avgjort at kunstgjenstanden er ekte. Videre analyser vil føre at hun blir dyktigere i arkeologi. Den var egentlig litt fin den her. Jeg likte fargene. Da kan vi ta og sende den tilbake. 3702 kroner for den lille arbeidet der. Wow! Som en kompensasjon for tiden Indy brukte på å sjekke om innhøstingskniv med amazonitt fra kunstgjenstandsforbundet var ekte. Det var utrolig langt og tungt ord. Har hun fått tilsendt 3702 kroner? José har lyst til å komme bort og henge en stund. Altså, vi skal snart dra opp til jungeren, sagt mitt. Men vi kan også sjekke den der. Altså, det er mulig at det er noe jeg har glemt. Eller så har vi fått to ting. Kan du slutte å drive og surfe på nettet? Men det er mulig at hun har fått to ting uten at jeg har fått med meg. Så det er veldig spennende å se her nå hva som skjer. Etter omfattende analyse har Indy avgjort at gjenstanden er ekte. Sweet. Oi, den var søt. Ja, det var faktisk 4541! We are rich! Kanskje vi skal prøve oss på 95000 da, før vi begynner å pusse opp og, sånn, og drar opp til jungeren igjen. Vi mangler bare 1200 simoleoner der, så det er faktisk ikke umulig. Nei, vet du hva folkens? Jeg tror kanskje at vi bruker siste del av episoden her til å pusse opp litt inne. Det jeg tenker litt grann er at nå bruker vi da de 94000 sånn cirka som vi har her nå. Og så tar jeg da resten, hvis jeg da bruker opp alt, sånn at jeg da har råd til å dra tilbake til jungeren. For det er litt greit å ha en sånn sikkerhetsbuffer. 12 o'clock midnight. Åh nei, den er så stor den, ja. Ja, men da tar vi da den her, og så bare dytter vi den en lenger, sånn at vi da får en den der. Da må vi også dytte den her et tak lenger ut. 3:28 a.m. Har vi brukt 10000 allerede? Shit, penger går så fort.
8:01 p.m. Men den ikke min celle, for jeg så at jeg hadde bare jeg hadde fått en sånn bøgg som sånn at sånn så da forsvinner. Det litt sånn smått irriterende. Å, herregud, jeg driver og mister sånn smått stemmen også. Det også smått irriterende. Day 4. Får vi litt liv der? Yes, I like that. Men så, folkens, jeg tror kanskje at jeg tar resten av oppussingen her alene. Så dere trenger ikke å være med på alt sånn her. Og da får dere heller se da i neste episode hva jeg har gjort. Vi har en fortsatt 77.626, så det er ganske mye opppussing vi får gjort for de pengene. Og hvis jeg da skal ta alt det i den episoden her, så blir episoden veldig lang. Men da vil i alle fall jeg få takke meg for denne gangen her. Og så håper jeg at du legger igjen en tommel opp hvis du liker den serien her, og ikke glem å subscribe meg hvis du vil se mer The Sims-innhold. Da vil jeg også få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!